Far, far. Hallo YouTube, mitt navn er Bafar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg vi skulle spille litt Vanilla Minecraft igjen. Det er en god stund siden. Og det er morsomt å spille, så jeg tenkte bare, why not? Hvis noen lurer, så er det her fortsatt fra Dr. Genial Server. Det her er huset mitt. Det ser kanskje ikke så pent ut, men det der kommer jeg til å bygge et annet etter oss. Jeg er ikke fornøyd med det. Men trappa ble jeg ganske fornøyd med. Den trappa opp til huset mitt, den ble jeg ganske happy med. Så har jeg laget en trapp helt ned til nesten 12. Og det var egentlig det jeg tenkte vi skulle gjøre i dag, da. Og det var egentlig å utforske litt i hula her. For den her har jeg ikke utforsket. Du ser kanskje det er noen torches her, men det er ikke meg. Og jeg så det var mørkt bortover noen steder her, så jeg tenkte, ja, why not utforske litt, mens vi miner opp litt ressurser, for det er noe jeg absolutt trenger. Jeg har jo ikke gjort det noen gang. Fordi, hvis du lurer på, det her er jo fra Dr. Genial Server, men serveren ble restartet. Han ble satt tilbake en måned, og det var til før jeg kom inn. Fordi jeg hadde ikke vært inne på serveren en måned enda. Og derfor så, rett og slett så tenkte jeg, ja, hvorfor ikke bare bygge meg her? Og så tenkte jeg, ja, ja, hvorfor ikke liksom? Og jeg hører lava, noe jeg egentlig ikke liker, men ja, sikkert bra. Han sa jo ha det i grunn. Eller ho, eller hva da. Jeg vet ikke. Hei du. Du har det bra. Jeg skal bare ha en blokka der, ja. Selv så kunne jeg bare brukt vann da, men ja, det funker. Ser du noe? Ja, det gjør det. Satan. Good reflexes da. Han. Wow. Where am I? Nå er jeg litt spent på å se hvor jeg er. Vi går opp her og så ser vi hvem vi kommer til. Lalalalalala. Hvem er det her? Hvem er det her? Hvor er utgangen? Der var det en trapp. Alex! Husk mitt er der. Ja, vi så det i litt sekund. Det er spawn. Skal vi se om vi kommer ned i et nytt sted og miner. Jeg tenkte jeg ikke skulle strip mine, fordi det blir kanskje litt kjedelig å se på. Sånn strip miner, men han kanskje leter i hule kan være litt spennende, tenkte jeg. Get wrecked. Så har jeg en fantastisk bua. Unbreaking 3, Punch 2, Power 4 og Fire Aspect 2. Så, nei, jeg har ikke mer piler igjen. Jeg vil ikke ha det der. Den armen vil jeg ha. Det vil jeg ha. Det vil jeg ha. Chain ammo, bitches. Kult. Chain. Lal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 a. Smelt. Putt inn. Der så dere alt jeg hadde. Oi! Oi, så langt måtte jeg gå for å finne litt iron. Det er helt sykt. Hvilken level er jeg på egentlig? Hei du. Strip mine. Så jeg bare klipper litt bort litt dødtid da, vet du. Du skal ikke. Ikke herske over mitt sted. Jeg fant noe! Sjukt!
Det er ganske sjukt. Det er ganske sjukt, ass. Ok, dere ser kanskje ikke noe som vi gjør sånn, vi. La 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 la. Skal vi se om vi får takke noe spennende her. Er det noe mer? Nei. Får takke litt kål. Kål, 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 kål. Kål. Er det der, sier man det? Ja, vi gjør sånn. Den skal bort. Bra planlagt. La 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 la, we continue our journey to the end of the land. Nei. Jeg kommer bare strippende gjennom her. If you know what I mean. Ok. Skal vi se. Snart nå. Jeg lukter dia på lang avstand. Jeg lukter så sykt dia nå, så det er helt sykt liksom. Se, under denne blokken her så er det dia. Jeg lover, under denne restaurant her så er det dia, et eller annet sted. Nå var det for lava. Det kan jeg i hvert fall bekrefte. Ok, der fikk vi jo fjernet den lavaen som var nærmest. Skal vi se. Det er dia her, jeg lukter det. I can smell diamonds, you know. Og gull, da. Det er jo noe. Shit, det var mye gull. Shit, liksom. Shit, liksom. Også litt iron, det er fint. Så var det litt kul. Skal vi se. Ok, kom igjen. Litt kjappere nå. Nå skal jeg ønske å ha en efficiency 5, ass. Oi, enda mer iron. Nå har vi jo fått litt ressurser også, nå begynner vi å nærme oss litt nå. Ok, men noe jeg ikke gidder å ta med meg er den. Der var det lava. Vi stripper under der, da gjør vi sånn. Og så sånn. Så fortsetter. Så en torch. Og så fortsetter vi. Det er jo livsfarlig. Der er det masse ressurser da. Sykt liksom. Alt der skal vi ta. La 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 la. Mine. It's not mine. Everything is mine now. Den. It's mine. Wow. Ok, sånn. Nå skal vi ta redstone. Og så. Sånn. Denne redstone iron. Vi kommer til å få tilbake for masse ressurser vi nå. Oi, det var ikke det jeg skulle. Jeg skulle gjøre sånn. Den lava pitten kan bare få lov til å være det. Der er det mer redstone. Vi tar alt vi finner. Her er det noe som har vært seg. Kul. Tar vi. Etterlater dem det, så tar andre det. Ok, jeg gidder ikke å kåle med det der, så vi bare gjør sånn. Sånn, inn her igjen. Jeg skal ha ressursen her inne. Det var masse lapis og sånn her inne. Der er masse igjen. Jeg må gjøre... Sånn, du gjør bare
Hei, har du det bra, eller? Meine, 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 meine. Ah, kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Den skal vi ha. Oi, der var det gull. Han, opp her. Jeg skal ha alt sammen. Everything will be mine, I know. Ja, vi har i hvert fall gull og lapisen. Lapisen er jo XP til 1000. Sånn, sånn. Sånn, sånn. Sånn. Så iron. Da skal jeg ha den gullblokken da. Sånn. Sånn. Au. Sånn. Her er det masse vann. Fjerne. Fjerne. Nei, masse vann, faktisk. Masse lava heter det. Kull. Det vil jeg ha. Og kanskje som dere latt merke til, så er jeg tilbake. Det er helg. Og yes, vi vet. Hvorfor ikke starte her med litt Vanilla Minecraft, tenkte jeg. Kanskje prøve å få ut en Vanilla episode hver fredag. Utover. Kanskje det. Kanskje det er det noe dere vil se. Hvis dere ikke vil se det, så gidder jeg ikke å lage det heller. Jeg lager jo det dere vil se. Jeg legger det opp til dere. Så kommenter hva du vil om det der. Tenkte jeg bare vi skulle ta siste retten her. Og så gå opp og avslutte. Og så fant jeg selvfølgelig mer. Er det mer iron? Iron? Iron. Iron. Der er med iron. Au. Der kommer det creeper også. Oi. Vi fant ikke noe dia da, som var målet vårt. Kom igjen da, treffer ikke. What? Boom! Ja, da lurer man ikke døde. Der var det mer iron. Ta iron, er du. Iron er viktig. Spesielt når jeg har så litt. Jeg hører slime. Jeg hører slime! Der var det i hvert fall mer iron. Den slimen skal vi finne. Jeg lover den skal vi finne. Vi må opp igjen, tror jeg. Nei, det er mer iron. Det skal vi ha. Jeg fant slimen! Slime balls. Oi, mer iron. Mer iron. Hvor mye iron har jeg nå? 29... 69, oi. Her er det masse iron. Masse iron. Jeg ble skutt på. Jeg får ikke tatt opp pilene. Driven Mao. Den pilen fikk jeg tatt. Skal vi se om vi finner enda litt mer iron før vi tar slash home. Lapis må vi da. XP, yo. Think of the XP, yo. For det er nesten to stemmer. Åh, Gud. Nå må vi starte opp på mine her, ass. Der fant vi en dead end. Nå gir jeg ikke mer. Nå er det stopp på denne videoen. Så nå er det slash home. Vi går ned og avslutter der vi startet, vi. Synes dere om det, ja? Boom, boom. Boom, boom. Så må vi ha oss vei der. Yes, folkens! Denne episoden her ble kanskje litt lang, jeg vet ikke. Etter jeg har forgrepet bort dødtid, så vet jeg ikke helt. Men jeg håper i hvert fall dere likte videoen. Så hvis dere gjorde det, så må dere legge en like, kommentere og abonnere om dere ikke har gjort det.
Og jeg håper dere likte episoden. Så lenge jeg har lagt for det. Det betyr mye. Ja da. Nå begynte det å lure. Nei, men seriøst. Ha det, folkens.